I anmodningsvedtak 101 i perioden 2002 til 2003 så vedtok Stortinget at man skulle ha en full gjennomgang av loven og praktisering av denne. Det har skjedd nesten gjennom de siste 7 årene. Noen mener at det ikke har vært en full gjennomgang, det kan vi diskutere, men I hvert fall veldig mye blitt gjort, og siden 2003 så har jo loven blitt endret ganske omfattende 2 ganger. Vi inne på et felt nå som, jeg har lyst til nok en gang å rose sittende statsråd. Det jo en grunn til at man utga boken «Bjørnen sover», hvor det var veldig mange viktige, verdifulle bidrag til en viktig debatt. Og hvis ikke statsråden har fått det med seg, har han I hvert fall full støtte fra Høyre og hele Stortinget I forhold til den jobben han gjør, I forhold til å ha fokus på et område som ikke har hatt det fokuset det fortjener. Det fortjener statsråden og regjeringspartiene ros for. Noe av det viktigste som har blitt endret, som jeg vil ha enda mer trykk på, faktisk det I forhold til barn. Det å bli utsatt for eller være vitne til vold I den typen nærrelasjoner. Man har sammenlignet for et barn å oppleve krig versus et barn å oppleve vold I nærrelasjoner. Og det man ser jo at krig, det fælt å si det, men det oppfattes nesten som mindre alvorlig, for da sitter man sammen I et bomberom, sitter sammen og snakker om hva som har skjedd. Mens hvis et barn har opplevd å vært vitne til vold I nære relasjoner, så barn så lojale at de kanskje ikke forteller om det. De sitter med det inni seg selv. Så det sier noe om det perspektivene vi må ha I forhold til barn som enten opplever overgrep, vold eller vitne til det. At de også eksperter til å fortrenge det I veldig mange år, så derfor også Høyre veldig glad for at statsråden vil se ytterligere på foreldelsesreglene, for der får vi fortsatt veldig mange henvendelser. Det viktig at vi ikke I debatten begynner å diskutere om det 50, 100, 200 eller 250 000 kroner som avgjør om man verdsetter mennesker eller ikke, akkurat på samme måte som rettferdsvederlagsordningen. Fordi det dette handler om I bunn og grunn å bli sett og hørt og tatt på alvor. Veldig mye av de frustrasjonene som kommer nok ikke nødvendigvis om man fikk 30 000 mer eller mindre, men det følelsen av om hjelpeapparatet tar deg på alvor. Og der har vi, jeg veldig glad for at statsråden også I likhet med interpellanten legger han en veldig bred innfallsvinkel til dette, fordi vi har fortsatt store utfordringer I forhold til for eksempel hvordan håndterer NAV folk som av ulike grunner sliter med psyken sin etterpå. Det fordommer ute og går I forhold til folk som har vært utsatt for overgrep, vært utsatt for vold, måten de håndterer hverdagen på? Saksbehandlerne på NAV I stand til å sette seg inn I den situasjonen de I forhold til at de kanskje vurderer uførepensjon? NAV I stand til å ta den type ting på alvor? Arbeidsgivere? Altså noen som har opplevd den type ting, det ikke noe som blir borte med en voldsoffererstatning. Det noe man drar med seg hele livet, og da spørsmålet om arbeidsgiver har en sånn åpenhet I forhold til arbeidstakerne sine, at vedkommende greier å inkludere folk på arbeidsplassen. I skolen, hvordan rutinene på skolen I forhold til å inkludere folk som har vært utsatt for vold og sett det? Det mobbing? Det åpenhet om det, sånn at klassekamerater blir medspillere I stedet for motspillere? Barnevernet ikke eksperter på vold, dessverre. Hadde det vært sånn at barnevernet hadde fungert som det skulle, så hadde vi antageligvis ikke nødvendigvis hatt så mange søknader etterpå om voldsoffererstatning som det man har. Så dette et veldig bredt bilde, men jeg oppfatter jo at statsråden og flertallet og alle sammen på Stortinget opptatt at dette må vi gjøre noe med. Det jo et godt utgangspunkt, at vi ikke bruker dette unødvendig partipolitisk, men faktisk diskuterer bredden I dette. Jeg tenkte å ta opp et par punkter som ikke har blitt berørt I forhold til vold. Og det ene en veldig dagsaktuell sak. Det ikke en sak som statsråden har konstitusjonelt ansvar for, men det I nærheten av porteføljen, og det landets krisesentre. Det også veldig mange nå, kommuner og krisesentre, som bekymret for den nye krisesenterloven og håndheving av den når man skal overføre ansvaret til kommunene. Krisesentre skal også legge til rette og ta imot barn og voksne med en annen etnisk bakgrunn. Det store utfordringer I forhold til økonomi, I forhold til kompetanse, I forhold til den problematikken. Så om ikke statsråden kommenterer det, så I hvert fall at man tar med seg den bekymringen som kommer nå fra veldig mange kommuner og organisasjoner og krisesentre I forhold til at den overgangstiden man har, den bekymringsfull liten, og det Høyre hadde vært mot. Så barnehusene, det har vi diskutert mange ganger. Det et ektefødt barn. Det veldig mange fedre og mødre, men I alle fall så veldig mange har bidratt på ulike måter. Det en storfamilie som har bidratt til barnehusene. Men at statsråden fortsetter å holde de som ansvarlig for gjennomføring av de øra, for selv om statsråden veldig fornøyd
at det har blitt opprettet flere enn i Soria Moria, så er det betydelige praktiske utfordringer på en del av barnehusene som fortsatt må gjøre noe med.